Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Vi feirer Jesu fødsel i jula. Og så da? Hva skjedde så? Kirkeårstida vi har nå, åpenbæringstida, gir svar på hva som skjer. Jesus Kristus står fram som sann Gud og sant menneske. Denne fjerde søndagen i åpenbæringstida vokser trua på Jesus Kristus fram i et menneske. Det matcher godt med folketonene sitt preg. De religiøse folketonene uttrykker den kristne trua slik den har vokst fram i folkedypet. Oh,
Åpenbaringstida er tida for fordjuping i hvem Jesus er. Lyset som kom til verden julenatt vekser seg sterkt og tydelig, og i løpet av åpenbaringstida får vi ulike glimt av hvordan Jesus er helt menneskelig menneskesønn og helt underfull Gud. I dag, på fjerde søndag i åpenbaringstida, er Jesus lyset for verden godt i gang med den gjerninga han skal gjøre. Som sant menneske vandrer han omkring på to føtter og møter mennesker, medmennesker sine, der de er. I møte med de ulike mennesker blir den sanne Gud åpenbæret. Evangeliet i dag er hentet fra Johannes evangeliet sitt 9. kapittel. Hele det kapittelet handler om møtet mellom Jesus og den blindfødte mannen, og reaksjonene som oppstår i kjølvattnet av mirakelet som skjer. Jeg anbefaler gjerne å lese hele det spennende kapittelet. Her kommer starten og slutten, det som er gitt oss som dagens hellige evangelium. Da Jesus kom gående, så han en mann som var født blind. Disiplene spurte da: «Rabbi, hvem er det som har syndet, han selv eller hans foreldre, siden han ble født blind?» Jesus svarte: «Verken han eller hans foreldre har syndet, men nå kan Guds gjerninger bli åpenbart på ham. Så lenge det er dag, må vi gjøre hans gjerninger som har sendt meg. Det kommer en natt da ingen kan arbeide. Så lenge jeg er i verden, er jeg verdens lys.» Da han hadde sagt dette, spyttet han på jorden, laget til leire med spyttet og smurte den på mannens øyne. Så sa han: «Gå og vask deg i Siloadammen.» Siloa betyr utsendt. Mannen gikk dit og vasket seg, og han kom tilbake seende. Jesus spurte ham: «Tror du på menneskesønnen?» Han svarte: «Hvem er han da, gode Herre, så jeg kan tro på ham?» Jesus svarte: «Du har sett ham. Det er han som snakker med deg.» «Jeg tror, Herre», sa mannen, og han tilba ham. Dette er fortellingen om et mirakuløst møte, og fortellingen om et menneske sin vei til tro. Ikke minst er det en fortelling som åpenbærer flere sider ved Jesus. Jeg velger noen tema som blir aktualisert i dette møtet, i møtet mellom Jesus, lyset for verden, og den mannen som er født blind og bokstavelig talt i mørket. Jesus, lyset for verden, kan gjøre noe med mørket i verden, med synd, med det som formørker livet til den enkelte. Den blindfødde i samtid og kultur ser mannen som synder siden han er født blind. Eventuelt er det foreldre som har synda. Jesus avviser den tanken og avslører at de som tenker sånn, det er de som lever i mørket. Det er de som ikke ser. Jesus, den skapende Guds sønn, han kan skape noe nytt. Her er vi veldig tett på skaperfortellingen, slik Gud tok støv fra jorda og bles livsande i den, sånn at det levende mennesket ble skapt. Slik tar Jesus jord og blander med helbredende spytt til leira så han smører på øynene til mannen. Og livsunderet skjer. Når mannen vasker seg i Siloadammen, blir han sjående.
Denne delen av fortellingen peker også på vår dåp. Jesus, den levende Gud, sprenger vei i mennesket sine begrensninger. Opphever deg, opphever medfødte begrensninger, sjølpåførte begrensninger. La deg gjerne også inspirere av Moses i den gammeltestamentlige teksten i dag. For i 2. Mosebok kapittel 4 er det Moses som er tydelig på egne begrensninger. «Sein er min munn, og sein er min tunge», sier han, når Gud ber han gå til farao og tale Israels folkes sak. Gud svarer Moses, «Kven gjev menneskemunn? Kven gjer stum eller døv, sjåande eller blind? Er det ikkje eg, Herren? Eg skal vera med din munn og læra deg kva du skal seia.» Jesus skaper tru i den som møter han. Den blindfødde mannen får augene bokstavelig talt åpna, og han ser. Samtidig blir munnen hans åpna, og vi høyrer truvedkjenninga hans. «Eg trur, Herre», seier han. Musikkvalga som er gjort i denne musikkandakten forkynner òg trua. Vi høyrer folketoner, for eksempel fra Nordmøre og Sørlandet. Melodier som har levd lenge. Ikke alle ordene i tekstene som blir sunget er like forståelige. Noen ord er litt gammelmodige, og noen er veldig fromme. Like fullt er ord og sanne uttrykk for trua på Jesus, slik den gjerne, ved hjelp av nettopp den gode melodien, har slått rot i og levd gjennom generasjoner, blitt slipt og formet gjennom åra til vitnemål om den kristne trua. Slik også med evangelieteksten. Ikke alle ordene i teksten er lette å forstå. Noen ord og noen situasjoner er fremmende for oss. Men med øye, hjerte og tanke ser vi dette. Jesus, verksam Gud, i verksam menneskesønn, åpner øynene våre slik at vi kan se han som den han er, og oss sjøl slik vi er, skapte med øye, øyre, hende og føte til gode gjerninger, skapte med munner til lovprisning og tilbeding. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og være skal, en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. Yeah.
La oss sammen be den bønnen Jesus lærte oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For rik er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.